Ja, Jørgen Lippert, helt klart den store favoritten før denne finalen. Etter å ha imponert i både prolog, kvarten og semien, så må han rett og slett godta at han har favorittstempelet før finalen. Harald Østberg Amundsen, lengst til venstre, har nok eneste mulighet til å sette fart i litt sånn Klæbo-stil her, og det ser vel ut som han faktisk går for den taktikken og kliner til ut fra stadion her. Ja, det har blitt en ny mote det, etter at Johannes Østfold Klæbo da har satt en ny standard på både sprint og det ene og det andre. Kommer seg fint over toppen her og har altså fått seg en luke allerede. Men inn på oppløpet her, Magnus, så er det Jørgen Lippert som ser sterk ut, men det er en kamp mellom tre løpere her nå. Aron Okre Rystad kliner til her også, og Ansgar Evensen må gi litt slipp her, men... Han kruser inn der, Jørgen Lippert. Han vinner etter eget ønske og oppskriftsmessig. En skikkelig opptur der for Trøsken løperen altså. Jørgen Lippert, en kjempeopptur her etter ja, et par år med litt stang ut, eller? Ja, det har ikke fungert helt på topp de siste årene, så veldig deilig å endelig stå på toppen igjen. Da. Fortell litt om hvordan denne finalen utviklet seg for deg. Planen var å ta litt piano i starten, ligge bak, og så ha mest mulig krefter til oppløpet, for jeg visste at det var der og i siste bakke da, som det kom til å avgjøres, så var jeg heldigvis sterkest. Hvor mye betyr det egentlig da, å stikke med en seier så tidlig i sesongen? Det betyr jo ikke så veldig mye, men for meg som ikke har gått så fort i to siste årene, så var det godt for selvtilliten. Hva er det du sikter deg inn mot nå? Ja, for det kommer spennende renn utover nå. Ja, det er noen VM-mønstring i starten av desember, så målet er å gå fort der. Og gjør jeg det, så håper jeg det blir noe større enn utover vinteren. Bare gratulerer så mye. Tusen takk.